Ok, det jeg tenkte vi skulle gjøre i dag, det var å korrigere fargetonen i bildet. Jeg har tatt med noen klipp her, og som vi ser så har vi et ekstremt omfang av rødt lys i bildet. Det jeg vil gjerne gjøre, det er å ende opp med noe mer sånn som dette. Her ser vi at vi har mer blålig skinn i to i fargene, og har mye mer sånn morgenstemning, kanskje litt mer sånn, de litt mer de fargene som jeg er ute etter å ha. Så det vi skal gjøre, det er at vi skal bruke noe som heter effects. Og effects finner vi nede her. Finner vi ikke effects noe sted, så går vi på window, og så trykker vi her. Videre så går vi på video effects, på image control, og på color balance RGB. Så tar vi den, klikker den inn, og drar den med oss opp her, eller inn her. Så vi har den oppe på klippet. Videre så ser vi at jeg har lagt inn allerede denne klippet her, og jeg har gjort noen korreksjoner. Så det jeg har gjort, jeg har tatt opp den blålige tonen i bildet, og tatt ned det røde, og tatt litt ned det grønne også. Hvis jeg trykker her, så får vi se hvordan disse korreksjonene har blitt gjort. Og så får vi noe sånn som dette. Har du da flere klipp med samme problemet, så er det bare å gå inn og høyreklikke på effekten. Save as preset. Kaller vi noe, vi kan kalle den kjøkken 2. Nei. Og da ser vi at vi finner den her oppe på presets. Der ligger den. Kjøkken 2. Og da er det bare å ta den og dra inn i de klippene vi har lyst til å ha den.